President. Denne saken dreier seg om midlertidige endringer i introduksjonsloven for å håndtere noen av de utfordringene som følger av covid-19-epidemien. Det foreslås bestemmelser om utvidet og forsterket introduksjonsprogram, karriereveiledning og utvidet opplæring i norsk. Det er altså sentrale områder i introduksjonsprogrammet og utrolig viktige for dem det angår. De foreslåtte bestemmelsene er endringer i den midlertidige loven som Stortinget vedtok den 26. mai. Så det sier jo noe om hvilken, skal vi si, dynamikk vi står oppi i forhold til å måtte løpende tilpasse de reglene vi har på forskjellige områder, i dette tilfellet da introduksjonsprogrammet. Og i det perspektiv er jeg glad for at det er en stor vilje på Stortinget til å behandle kjapt og til å ha et godt klima når vi jobber med dette i komiteen. Fremskrittspartiet støtter ikke det fremlagte forslaget, noe jeg antar de selv vil redegjøre for. For øvrig er det bred tilslutning til forslaget, med unntak av et punkt som dreier seg om hvem som skal få mulighet til å ha henholdsvis 6 måneder eller 1 års forlengelse av introduksjonsprogrammet dersom det er behov for dette for å komme i jobb eller utdanning. Her fremmer Senterpartiet og SV et eget forslag som jeg også regner med at de vil belyse nærmere. Når regjeringspartiene ikke går inn for dette forslaget, er det fordi vi mener at denne problemstillingen i praksis vil gjelde relativt få, og at de foreslåtte endringene vil være mulige å praktisere. For øvrig så skal vel også nevnes at komiteens flertall, alle uten Fremskrittspartiet, som da vil stemme mot hele loven, også er opptatt av at de økonomiske konsekvensene for kommunene er ivaretatt. Det viktigste, president, er uansett at vi gjennom disse bestemmelsene tar aktive grep for at covid-19-epidemien ikke skal få større negative konsekvenser for integreringsarbeidet enn høyst nødvendig. Tidsfaktoren er viktig i integreringsarbeid. Ventetid og utsettelser gir dårlig motivasjon for dem det angår, og dårligere resultater for det norske samfunnet som helhet. Og jeg er derfor glad for den brede oppslutningen disse forslagene har fått. Takk.